Jeg er ikke vant med regler. Reglene lager jeg selv. Jeg vil ikke være den personen lenger da, som går rundt og tar ting fra andre. Det er like viktig å være ærlig på hva du føler og tenker, som å være ærlig på handlingene dine. Fra å gå til å komme inn og ikke kunne lese og skrive og ikke kunne klokka. Jeg kunne ikke gå, ikke sant? Det eneste man trenger å forandre for å bli rusfri er alt, er det sånn? Det er mulig. På ekte.